Ja, nå står jeg her på trappen til festiviteten, og med meg så har jeg kommunaldirektør Simon Nesse. Og du har et stort program gående her neste uke. Fortell litt. Vi inviterer hele frivilligheten i Haugesund til en frivillighetskonferanse den 14. mai. Og da har vi et håp om at vi skal få bli enda bedre kjent med alle de frivillige som er i styre og stell, og de som er engasjerte, og at de kan bli mer kjente med hverandre. Hvor viktig er en sånn en frivillighetskonferanse? Det er viktig på flere nivåer. For det første så får en jo treffes og får hørt gode innlegg. Idrettspresidenten kommer, med fra frivillighetskoordinatoren fra Karmøy, kommer og forteller hvor flinke de er. Men også det å treffe hverandre, at vi kan treffe dem, og at de kan bli kjente med hverandre, sånn at vi får litt ansikt knyttet navn, og at vi vet om hverandre. Og dette med frivillighet, det hevdes jo med rette kanskje at AS Norge neppe hadde gått rundt uten Frivillighets-Norge. Er det sånn i Haugesund nå? Jeg tenker at Haugesund, som alle andre kommuner i Norge, er bygd på tre bein. Og det ene er det offentlige, som jeg er en del av. Og så er det det privat kommersielle, den butikken alle driver det, men så er det også frivilligheten. Og det er et veldig viktig bein som de to andre. Og derfor er det viktig for at folk skal finne engasjementet sitt, at de skal drive med idrett, kultur, at vi skal ha omsorg også på de nivåene. Frivilligheten har alltid vært viktig i Norge. Før velferdsstaten Norge ble bygd opp, så var det frivilligheten som tok seg av mye. Og frivilligheten kommer til å være viktig i all overskuelig fremtid. Du er jo ansvarlig kommunaldirektør for området frivillighet, og du er jo ikke gammel i jobben, det skal jo være ærlig. Hvor viktig blir det fokuset fremover for deg? Altså, jeg er født og vokst i frivilligheten, sikkert som mange andre her i Norge er. Og derfor så er jeg veldig glad for at dette har blitt en del av min oppgave, at jeg også skal få lov til å jobbe med det. Så dette kommer til å være vel så viktig som de andre områdene, er å se til at vi er med og spiller frivilligheten god. Men frivilligheten skal drifte av seg selv, så det er bare et spørsmål om hvordan kan vi hjelpe til at frivilligheten vokser og har det bra i Haugesund. Det er andre kommuner som klarer dette veldig bra. Hva tror du Haugesund kommune kan lære? Og vi kan lære masse. Ikke minst så kan vi lære av Karmøy kommune, som har blitt kåret til Norges frivillighetskommune. Så derfor så er vi veldig spente, og vi gleder oss til å lære masse av Karmøy, både nå, 14. mai, men også så kommer vi sikkert til å besøke dem ofte for å se på hva er det de gjør som er så bra. Det er første konferansen i sitt slag, slik som du forstår det. Håpen på at dette skal bli årlig? Ja, jeg tror vi skal finne mange gode møteplasser hvor alle de frivillige får samles og hvor vi får treffe dem. Og hvor innbyggerne i Haugesund nå skal få lov til å treffe det brede spekteret av frivillighet. For Haugesund har veldig mange dyktige frivillige, og mange dyktige både idrettslag og kulturaktører og andre. Så derfor er det viktig at vi får vite om hverandre, og at innbyggerne får nyttiggjøre seg godt av alle de frivillige. Så dette håper jeg blir jevnlig fremover. Og dette skal skje i festiviteten. Satser på å fylle det, eller? Det hadde vært veldig gøy. Til nå er en plass mellom 50 og 100 som er påmeldt, så vi håper det renner litt inn nå de siste dagene. Men vi har god plass i festiviteten, vi har plass til litt over 500, så her skal det ikke stå på plass. Og det er gratis varme, så det er bare å gå inn på nettsiden til Haugesund kommune og melde seg på. Ja, neste uke altså, så er det egen konferanse der frivilligheten står i fokus, og vi skal fra frivillighet til hage.